Heisan, velkommen til en ny forelesning. Vi skal snakke om teknologisk utvikling og IT. Og det har vi pratet om før på engelsk, både i form av videoforelesning og i form av en ny forelesning. Men nå skal vi ta det på norsk, og vi skal forsøke å sette dette her sammen med det jeg har sagt tidligere. Når teknologi som begrep, det kommer av gresk. Det satt sammen av to ord, tekne, som betyr håndverk, dyktighet, kunst, og logo, som betyr lære. Vi snakker også her om læren, om de metoder og hjelpemidler som brukes for å omdanne råstoffer til ferdig produkt. Og teknologi som begrep er også opprinnelig knyttet til fremveksten av industri og de prosesser som foregikk der. Når vi går sånn rundt i gatene som det jeg gjør nå, så er det jo teknologi overalt. Og det er selvsagt en rekke ulike syn på hva som er teknologi. Og ikke minst på om teknologi er et gode eller et onde. Og noen av disse definisjonene legger vekt på at teknologien springer ut fra rasjonalitet. At det er noe som er gitt, at det er uavhengig av samfunnsmessige forhold. Mens andre definisjoner fremhever at teknologien er et uttrykk for sosiale prosesser. Når den forståelsen vi utvikler av teknologi, blant annet gjennom deltakelse i for eksempel frivillige organisasjoner, eller andre måter, vil prege den virkeligheten som vi senere er med på å konstruere og rekonstruere. Og kanskje et av de viktigste skillene mellom sosiologiske teoretikere, er hvorvidt de ser menneskelig adferd som determinert, styrt av noe utenfor det menneskeskapte, og dermed forutsigbar, eller om de vektlegger menneskelig kreativitet. Og nettopp det skillet, det finner vi også igjen i synet på teknologi. For jeg er sikker på at noen av dere har hørt begrepet teknologideterminisme. Nemlig dette at teknologien er noe som er gitt, og at ikke noe vi kan gjøre noe med det. Og det kanskje enkleste begrepet å bevise på den holdningen er internett er kommet for å bli. Altså internett er noe som vi ikke kan gjøre noe med. Det nærmeste er det, vi må forholde oss til det. Og alt vi gjør må gjøres i forhold til det. Og sånn er det også med informasjonsteknologien. Og vi ser jo kanskje mye i dette samfunnet, som vi er en del av, at teknologien styrer det vi må gjøre, og ikke omvendt. Tenk på det for eksempel at man før kunne gå i en bank og få ordnet det meste, mens nå blir man skjøvet ut mot nettbanker. For mange av oss er det kanskje helt greit, men for eldre, eller for folk som av en eller annen grunn ikke har noe kunnskap om informasjonsteknologi, er dette kanskje ikke så veldig enkelt likevel. Så er jo det store spørsmålet, hva er det som gjør at vi får teknologiske endringer? Vel, for de som har lest Marx, så vet de jo at han ville sagt at dette er kapitaleierne. For de som kjenner Weber vil de vite at nei, det er det samfunnet som, og samfunnets holdninger og individet som er viktig. Mens Schumpeter, en tredje filosof, ville sagt at dette har med samfunnets entreprenører å gjøre. Folk som er villige til å satse nytt på nye ideer. Andre vil kanskje si det at det som er viktig når det gjelder teknologisk utvikling, som tvinge fram teknologisk utvikling, det er det militære. Og da er det jo sånn at krig er på mange måter en viktig brikke i dette. For eksempel 2. verdenskrig som førte til en utvikling i datamaskinteknologi, både i form av kryptografi og i form av maskiner for å kontrollere blant annet ildbane på kanoner. Så, hva synes dere selv? Er det sånn at teknologien er gitt? Den er deterministisk. Er det sånn at vi ikke er noen vei utenom å bruke IT i skolen? Og er det sånn at informasjonsteknologiens utvikling betyr at vi har fått en ny pedagogikk? Vel, det kan dere jo fundere på selv, mens jeg fortsetter å drusse litt rundt i gatene her. Vi høres.